Grønnhetstyranniet! Tusen takk for at jeg får komme hit i dag og lede denne samtalen med de tre talspersonskandidatene våre. Farid, Arild og Ståle. Vi skal ganske snart gå rett på sak, men jeg tenkte at jeg skulle si både til dere som er i salen og dere som kanskje følger med på stream, hvordan vi skal bruke den tiden vi har til rådighet. Vi skal dele dette i tre bolker. Først så skal hver av kandidatene få 3 minutter til å presentere seg selv, og her har de fått ganske frie tøyler. Så kommer jeg til å stille dere noen oppfølgingsspørsmål basert på det dere sier i innledningen deres. Så det er den første bolken. Den andre bolken kommer til å bestå i at jeg stiller noen spørsmål som er blitt sendt inn på forhånd. For det har de som har meldt seg på dette arrangementet hatt mulighet til. Og så, til slutt, så blir det en bolk hvor dere som sitter i salen og dere som følger med på stream kan få stille spørsmål i plenum eller skrive i kommentarfeltet på Facebook, og så blir de spørsmålene videreformidlet til meg underveis. Da setter vi i gang. Jeg har trukket rekkefølge på åpningsinnleggene deres. Og det er Ståle som skal begynne, deretter Arild, og deretter Farid. Da får du sette i gang, Ståle. Vær så god. Tusen takk. Jeg heter Ståle Sørensen, og jeg stiller da som kandidat. Jeg bor i Drammen, har 5 høner, 1 hund, 2 barn, 2 elbiler. Det betyr at jeg er dobbelt så miljøvennlig som de som har 1 elbil. Og så har jeg solcellepanel. Jeg kommer fra Hallingdal, kommer moren min fra, og faren min er fra Tønsberg, og jeg vokste opp der. Og så er jeg billedkunstner av yrke, og jeg har et veldig spennende jobb for øvrig, og lager offentlige utsmykninger. Så det er ikke grunnen til at jeg søker nye oppdrag. Ellers så kom jeg fra Venstre. Jeg meldte meg inn i 1999 og var med helt til 2013. Og jeg har vel egentlig alltid sagt at grunnen til at jeg ikke var med i De Grønne, var at jeg egentlig ikke så De Grønne på den måten som et alternativ. Gradvis så jeg det grønne partiet vokse opp, og nå i 2013 var det helt umulig for meg å være med i Venstre. Hvis jeg hadde bodd i Sverige eller i Tyskland, så hadde jeg nok vært med i De Grønne og ikke med i Venstre. Ellers så mener jeg at Miljøpartiet De Grønne, vi er det viktigste partiet, helt uten sammenligning. Og det som er skapt nå er et enormt politisk rom, hvor Arbeiderpartiet og Høyre er blitt veldig like. Og det rommet som er der, det er vi nødt til å innta. Vi har ikke sett det helt på meningsmålingene ennå, men det er jeg helt overbevist om, at det rommet, det er så stort at det kan vi helt fint fylle. Og så er vi tapt litt i det valget som var, og vi har tapt kanskje litt til SV. Men jeg er kanskje litt mer bekymret over at vi ikke får flere overganger fra Arbeiderpartiet og Venstre. Og jeg tenker at det rommet som er nå, hvis vi inntar det, så kan vi bli et skikkelig stort parti. Og så er det sånn at vi har løsningene. Min kone, hun jobber i oljeindustrien. Og jeg tror at vi skal begynne å snakke litt annerledes om arbeidsplasser, om verdiskapning og om de mulighetene som ligger foran oss. Jeg tror vi skal snakke om de mulighetene som ligger der, og de næringene og nye arbeidsplassene som er foran oss. Hvis vi kan være det partiet som gir folk trygghet, den tryggheten som kanskje Arbeiderpartiet ga folk etter 2. verdenskrig, hvis vi kan være det partiet for de nye tiårene fremover, så tror jeg vi har en vinneroppskrift, og det tror jeg helt sikkert vi kan få til, for det er vi som står for løsningen, og det er vi som står for de mulighetene som ligger foran oss. Og så har jeg skrevet et innlegg som sier takk for oljen, og det tror jeg vi skal være veldig påpasselige på, at vi skal takke for det som oljen har skapt for Norge, den verdiene og den økonomiske sikkerheten som vi har i Norge, og den forvaltningen av de verdiene som har vært. Og så skal vi se fremover, og så skal vi skape nye verdier i det grønne skiftet.
Og så vi et blokkuavhengig og konstruktivt parti. Og jeg kanskje den eneste her som har I høst inngått budsjettsamarbeid med samtlige norske partier, bortsett fra Rødt og Fremskrittspartiet. Jeg har samarbeid med de borgerlige Drammen, og I fylket så har jeg samarbeid med de rødgrønne. Jeg mener det noe av den styrken vi har som parti, at vi samarbeidsvillige, og at vi konstruktive, og at vi styrer etter de beste løsningene. Og så mener jeg vi har en jobb å gjøre I organisasjonsbygging. Folk må få mer backup, de menneskene som ute I distriktene, som enmannsgrupper ute I partiet, de må få mer oppfølging enn det vi har I dag. Det var 3 minutter, tenker jeg. Det var litt over 3 minutter. Takk skal du ha. Det glemte jeg I sted, at det kjempefint å klappe noe for åpningsinnleggene, og så etter det så sparer vi resten av applausen helt til slutt. Vi klapper masse da, for alle. Takk for fin innledning. Jeg tenkte å gripe litt fatt I det du sa om at vi nødt til å sørge for at det kommer flere velgere fra Arbeiderpartiet og Venstre til oss. Har du lyst til å si litt mer om hva du tror kreves av oss for å få til det? Altså, først og fremst så mener jeg at hører Arbeiderpartiet og Venstre, men den type velgere, og da snakker jeg om I sentrum-venstre av norsk politikk. Og det der de fleste Og hvis de fleste der, så det der vi skal være. Og jeg tror det går på mye av det jeg snakket om, og rett og slett ha løsningene, være det konstruktive partiet, være det partiet som ser fremover, og som folk føler seg trygge på. Vi veldig gode til å være imot ting, og vi skal bli litt bedre til å være for ting. Og det grønne skiftet en fantastisk mulighet for å skape et bedre samfunn, og en fantastisk mulighet til å skape mange nye jobber, og jeg tror vi må tenke på det. Jeg tror veldig mange redde for oss, fordi vi skaper usikkerhet. Og noe av den usikkerheten vi skaper, den helt nødvendig. For det handler om en endring. Vi kan ikke skape usikkerhet på alle nivåer. Nei, det nettopp, fordi det også en balansegang for oss da, tenker jeg, at vi må både kommunisere alvoret og samtidig løsningene. Når du sier at vi ikke skal, at vi må passe på at vi ikke blir kanskje for mye nei-parti på alle områder, det noen konkrete saker du tenker utmerker seg, hvor vi burde liksom skape mer positiv blest? Det går jo på de mulighetene som ligger I distriktene I forhold til nye arbeidsplasser som ikke handler om olje, innenfor bioøkonomi, innenfor forskjellig teknologi. Jeg kommer fra Buskerud, det et fantastisk miljø I Kongsberg, innenfor offshore, og det mye våpen. Og innenfor de teknologiene der, så nesten alle de teknologiene kan omstilles til nye teknologier. Tusen takk, Ståle! Det en tilvenningssak, og det veldig hyggelig at dere har lyst til å klappe, men jeg tenker mer spørsmål, mindre klapping, ja. Da var det Arild sin tur, du har 3 minutter, og så litt mer, for Ståle fikk litt mer, fordi jeg hadde glemt å si hvilket tegn jeg gir når dere må gå inn for landing. Jeg gjør bare, jeg vinker litt med hånda når dere må begynne å runde av. Vær så god, Arild, du har drøyt 3 minutter. Tusen takk. Jeg heter Arild. Jeg har veldig lyst til å oppfylle alle grønne sjeler sin drøm om at vi virkelig skal klare å påvirke og endre politikken I Norge. Og først I kommunene og fylkene I 2019, og så håper jeg vi kan klare sammen å skape en ny grønn regjering I Norge I 2021, landets første. Det egentlig helt usannsynlig I at jeg sitter som kandidat til talsperson I MDG hvis vi går 30 år tilbake. I 1988 så ble partiet vårt stiftet, og jeg begynte på Handelshøyskolen. Jeg hadde jobbet 3 år I bank, og jeg tror jeg var ganske opptatt av materiell trygghet og en karrierevei på den blå, langs den blå aksen. Kanskje fordi at jeg hadde en oppvekst som var preget av at min far døde når jeg var 2 år, så var det en mulig grunn. Men etter en liten stund på Handelshøyskolen så dro jeg til Guatemala for å lære meg spansk. Jeg oppdaget jo da der nede at der pågikk et folkemord mot urfolk, og det var ekstremt urettferdig det som pågikk der. Så jeg dro hjem, sluttet på Handelshøyskolen og begynte å studere miljøfag, geografi, og var I det hele tatt veldig opptatt av verdens rettferdighet. Jeg
har jeg da vært miljøvenner i snart 30 år, og halvparten av de har jeg ledet Framtiden i våre hender, som nå er Norges største miljøorganisasjon. Og hovedgrunnen for meg er jo at de fattige er de som taper når miljøet går dårlig. Og mange snakker om det internasjonalt, men det er også sånn i Norge. Altså, bønder på bygda, de taper avlinger, har ikke nødvendigvis gode ordninger for å få det tilbake. Folk som bor i rasutsatte områder, det samme. Fattige folk i byene, folk med astma, det er ofte fattige folk som rammes hardest av dårlig luftkvalitet og støy. Men dette må vi få frem. Jeg tenker på at vi skal jo gjøre det motsatte. Vi skal skape gode lokalsamfunn i hele landet. Vi skal ha trivsel og livskvalitet som preger byene våre og landsbygda der folk bor. Natur nær der folk bor. Vi skal skape arbeidsplasser. Jeg har lyst til å vise at MDG har den beste politikken hvis du har tenkt å starte en kafé, hvis du har lyst til å starte med oppdrett av tunikater i sjøen, hvis du har lyst til å drive med kulturminnevern, økologisk landbruk, bærekraftig turisme. Vi skal ha den beste politikken. Hovedmålet vårt er å ha avgjørende innflytelse på norsk politikk, og vi er nye, fremadstormende folk som virkelig vil endre norsk politikk. Vi handler dersom de andre snakker. Og det er vi som skal fikse kloden. Jeg ønsker jo å lede arbeidet med å utvikle partiet og partikulturen sammen med de folkevalgte og de tillitsvalgte, og ikke minst sammen med resten av ledelsen, alle i partiet, og ikke minst verdens beste ungdomsorganisasjon, som heter GU. Men vi må selvfølgelig rekruttere nye folk. Vi må ta vare på de gamle folkene i partiet som har vært med lenge. Og så må vi dra med alle sammen på et stort felles prosjekt, hvor det som er kjernen, det er miljøsaken, og så er det et prosjekt som har mange andre grønne saker som rommer inn i prosjektet. Det er det som jeg mener er aller viktigst for meg som talsperson. Takk for oppmerksomheten. Veldig bra. Det ble 3 minutter og 20 sekunder på deg også, akkurat samme som Ståle. Takk for innledning, Arild. Det første jeg har lyst til å spørre deg om er hvordan vi, for eksempel når det gjelder det jeg tolket som gründerpolitikk, da, når du snakket om at vi skal bli det beste partiet, eller være det partiet som har den beste politikken for å få folk som har lyst til å starte en kafé, for eksempel, eller har en eller annen ny idé. Hvordan skal vi bli det beste partiet på det, og også samtidig kanskje skille oss fra partiet Venstre, som både er en konkurrent, kanskje, på klima- og miljøpolitikk, men som også er glad i å profilere seg som et gründerparti? Jeg tror egentlig at Venstre er... Vi må snakke litt sånn som Høyre gjør, faktisk. Hvor vi må snakke om folk som starter bedrifter, fordi at de har lyst til... De har en eller annen idé som de må få utløp for. De gjør det ikke for å tjene masse penger som de skal sitte og bruke på feile ting. Det er av og til, det er veldig tydelig at SV noen ganger mener det, og det skal ikke vi mene. Og jeg er ikke så sikker på, altså Venstre er god på grunn av politikk, jeg tror vi skal kopiere det, vi skal selvfølgelig prøve å stjele det. Men de leverer ikke nødvendigvis god grunn av politikk når de sitter nå i regjeringen, sånn at vi må kunne gå ut og kritisere det når vi ser at de ikke leverer på det som vi kan gjøre bedre. Og så er det jo sånn at vi har... Alle disse her postene på statsbudsjettet som vi har levert alternativt statsbudsjett, da har vi jo enda flere ordninger, enda mer kreative innspill til hvordan vi kan få skape nye arbeidsplasser når vi skal legge bort oljen. Og det som Venstre er veldig utroverdig på, er at de har tenkt å fortsette med olje, bortsett fra et bittelite område oppe i nord, der et sted, så skal de ha fullt kjør på oljen. Og det mener jeg at hvorfor skal de gjøre det hvis de samtidig påstår at de har så god gründerpolitikk og kan skape masse nye arbeidsplasser? Takk. En ting til jeg tenkte på var at du nevnte at du har som mål at vi skal være med på å lage en grønn regjering i 2021. Har du noen tanker om hva vi er nødt til å gjøre som parti internt og organisatorisk for å ruste oss for potensiell regjeringsdeltagelse allerede om under 4 år? Det handler jo om å vinne valg, da. Det er jo, altså, politikk handler om 2 ting. Det ene er liksom å levere god politikk, sånn noenlunde i tråd med det du har levert, og så må de ha god valg. Og jeg mener at de kandidatene vi hadde i år, i samtlige fylker, hadde vært helt strålende inne på Stortinget. Altså, vi har gode nok kandidater. Vi har masse gode folk i partiet.
Og jeg ikke så, altså jeg mener at vi kunne, selvfølgelig hadde vært skummelt, men vi kunne i prinsippet gjort det allerede i 2017, hvis resultatet hadde gått sånn som vi håpet på. Ja. Så jeg tror at fordelen med at vi nå har 4 år, eller 3,5, at vi kommer til å være enda bedre rustet enn det vi i dag, og vi kommer til å starte valgkampen mye tidligere, og vi kommer til å forberede oss mentalt på det som skal skje mye lenger før. Topp, Karin. Da det den siste innledningen før vi giver løs på valg nummer 2 i dette arrangementet. Mm. Farid, du har 3 minutter og 20 sekunder. Jeg vifter også vennlig med hånda når du nærmer deg din tilmålte tid. Vær så god. Den grei. Jeg heter Farid Shagatri. Jeg bor i Vadsø. Jeg har bott der en tredjedel av mitt liv faktisk nå. Og det ligger i Øst-Finnmark, nord for Russland til og med. Der er jeg lokalvalgt i kommunestyret. Sitter der alene i et enmannsforetak. Og jeg er også tillitsvalgt i lokallaget og på fylkesnivå. Jeg kom med i De Grønne i 2015. Så det var nok tilfeldighet som gjorde at jeg ble rekruttert eller forespurt, men det var ikke tilfeldig at jeg valgte De Grønne. Og det som var avgjørende var, var vi radikal nok på miljøpolitikk? Det var vi. Jeg håper som eventuell talsperson å kunne representere den siden av vårt arbeidsprogram som jeg vil at vi skal være mer profilert på. Som for eksempel distriktspolitikk. Det håper jeg for øvrig Anna vil spørre litt mer om. Men også innvandringspolitikk og inkludering. Det sosialfaglige området, skole og helse. Altså, det her er for meg veldig grønne saksområder, som jeg vet at til dels mange vil, og at sentralt også har man prøvd å få litt mer sakseierskap til, men vi har ikke riktig nått fram. Og jeg håper at jeg kan bidra til å være et godt komplement til UNE. Altså, det er ganske interessant spenning å se UNE med sin forankring på Stortinget, og meg som på lokalvalgtsnivå, på kommunenivå. Det tror jeg også, de erfaringene jeg har gjort meg som lokalvalgt, de er nok veldig nyttige. Jeg vil prioritere å være en sånn samordnende kraft for partiet. Særlig nå, post-2017. Det er veldig enkelt å mobilisere med motivasjon etter et brakvalg. Men det enda viktigere er nå, når man har gjort en kjempevalgkamp, men ikke riktig nått helt fram. Og så vil jeg også fungere som en brobygger internt i partiet. Jeg ser faktisk at der har vi mye å hente. Altså, min erfaring er at man sitter ganske alene. Og etter at ha snakket med våre partifeller rundt omkring i landet, så ser jeg at det er en frustrasjon. Altså, det er manglende nettverk. Vi kommer ikke i kontakt med hverandre. Både tillitsvalgte og folkevalgte. Godt nok. Og det er masse ressurser i partiet. Og vi må bli bedre på å samhandle. Og det håper jeg at jeg kan bidra til. Og jeg håper at den erfaringen jeg har vil bidra til det. En kompetens jeg også har, og som er svært manglende i norsk politikk, det er representeringen av tversnittet av innbyggerne. I 2015 var den eneste første kandidaten med ikke-vestlig innvandrerbakgrunn. Og det er ikke godt nok. Ja? Hvis vi snur på det og tenker at om kvinner hadde vært like underrepresentert, så hadde vi ikke akseptert det. Og innvandrere er ikke den eneste gruppen som er underrepresentert i øvre forvaltningsnivåer og i politikken. Altså det er folk fra HBTIQ-samfunnet, folk med funksjonshemninger og så videre. Takk. Takk. Det var da den siste applausen inni arrangementet. Takk for det. Du og jeg bare tar deg på ordet og giver løs på distriktspolitikken siden du ønsket deg spørsmål om det. Ja, for å gå rett på sak, hva tenker du er grønn distriktspolitikk? Altså, grønn distriktspolitikk er godt forankret i vårt partiprogram, altså arbeidsprogram. Det jeg synes, altså, hva er grønn distriktspolitikk? Jo, det er for eksempel mer enn å bare si at vi trenger arbeidskraft og arbeidsplasser.
Altså, vi har for eksempel ingen fått med seg at vi har satt av mye mer peng til videre høyere utdanninger, for eksempel. Det er distriktspolitikk. Satsningen gjennom vår grønn TP på infrastruktur, det er grønn distriktspolitikk. Det at vi vil gi en større andel til kystflåten, kvoter til kystflåten, ha kommunale kvoter, og straffe trålere som ikke oppholder sine leveringsforpliktelser, det er god distriktspolitikk. Samme sak med at vi vil satse på landbruket, som skal konkurrere på småbruk og mellomstore bruk, på kvalitet og norske ressurser. Det er god distriktspolitikk. Men framförallt så trenger vi litt mer troverdighet. Altså, folk, ingen liker å være en sånn agerende nyttig idiot. Alle partier frier til distrikten har gjort det i årtiende. Folk er ganske lei. Men vi må tørre å ta den kampen. Og vi må ha litt mer pondus når vi møter sånne her populister som Senterpartiet. Og i Nord har vi klart av det. Takk. Ja, ja det var flott. Jeg vil også spørre deg, for du nevnte både den styrken det kanskje kan være at du og Une som talspersonspar vil representere to ulike folkevalgtnivåer. Og snakket også om at du tenker at det er et problem i partiet i dag, at det er mange som på en måte sitter litt sånn på hver sin øye, og at det er litt samhandling. Hva vil du gjøre for at det blir mer kontakt på tvers av de ulike nivåene, og at det for eksempel blir lettere å være en enpersonsgruppe i Miljøpartiet i Grønne? Ja, altså greien er den. Jeg må være såpass ydmyk og si at for å få det til, så kan ikke jeg sitte her og si det her er hva vi måste gjøre, og så får vi det til. Men det jeg har gjort hittil, det er for eksempel å lytte til partifellene. Og identifiere hva er behovene. Sånn. Og så, nå har vi begynt å snakke om for eksempel lederutvikling og så videre, men det er ikke nødvendigvis det som er behovet i dag. Nei, ja, derimot i landstyret har han sagt at vi må begynne å samarbeide på tvers av fylkesgrenser. Da har jeg fått stort gehør for det. Sånn. Tidligere leder for vårt skjeva nettverk, som Grønne Glittrande, Henrik, han tog meg på det. Det er kjempebra. Potensialet er det. Men det partiet sentralt kan bidra med, det lager de plattformene i større grad. Lager regionale kompetansegrupper, så at man kan møtes tettere. Takk. Tusen takk. Da er vi gjennom første bolk. Veldig bra jobbet. Dere er flinke til å fatte dere relativt kort når jeg stiller oppfølgingsspørsmål. Bare fortsett med det nå utover. Nei, men det er ikke fordi at jeg ikke skulle hørt på dere timesvis, men det er fint om vi får kommet innom så mange tema som mulig. Nå skal vi over i bolk nummer to, hvor jeg skal stille litt spørsmål som er sendt inn fra folk fra hele landet, alle fra partiet, på forhånd. Jeg prøver å single ut spørsmål som ikke allerede er helt eller delvis besvart. Noen av dem er ganske generelle, mens andre er mer konkrete. Dere skal alle få svare på spørsmålene, men jeg bytter litt på rekkefølgen på hvem som tar først. Det første spørsmålet jeg skal stille dere er som følger. Hei, jeg lurer på hvordan dere forholder dere til valfangst. Da begynner vi med deg, Ari. Jeg er ganske skeptisk til valfangst. Rett og slett fordi at Norge har en veldig dårlig historie på det, og vi bør ta hensyn til hva resten av verden tenker om den saken. Takk. Ståle? Jeg personlig er imot valfangst. Vi har et program som ikke sier noe om det, og det vil si at dette må sentralstyret og landstyret diskutere om igjen hvis det temaet blir aktuelt, men personlig er jeg imot valfangst, og det begrunner jeg mye med at vi ofte følger internasjonale avtaler. Her har vi en internasjonal avtale som vi ikke følger, og det mener jeg er uholdbart innenfor dette. Takk. Ståle? For jeg er vel den kandidaten som skiller meg ut litt her, og er for valfangsten. Jeg er for jakt. Jeg er for at vi høster av de naturressursene som både hav og land tilbyr. Fortsatt det gjøres lite kritisk og på en bærekraftig måte, selvfølgelig. Jeg er enig i at altså, vi har en mørk historie, men det er ikke nødvendigvis sånn at fangst, jakt på vålvagen idag är lika mörk som den var en gång i tiden. Så med all respekt så vill jag egentligen säga att man måste ta fler hänsyn här än till exempel att man syns att, att det skadar vårt internationella renommé. Tack! Då tror jag att ni fick besvart ganska tydligt vad som var kandidaternas synspunkter på det spörsmålet.
Da går vi videre til et nytt spørsmål. Hvordan skal De Grønne skille seg fra SV og Rødt? Er det noen som har spurt om? Da kan vi begynne med deg, Ståle. Vi er jo ikke SV og Rødt, så det er jo ganske enkelt. Nei, vi har jo det blokkuavhengige, som gjør at vi i mye større grad enn SV og Rødt er låst til en politisk blokk. Og det gjør at vi kan finne løsninger som er mye mindre ideologiske enn det SV og Rødt er nødt til å finne fram. Ofte kan det være mye bedre løsninger. Og så mener jeg at vi er et parti som i mye større grad ser på enkeltmenneskers frihet til å velge. Både innhold i skole. Vi også får en litt mer desentralisert makt enn det SV og Rødt er. Og så har vi en noe annerledes utenrikspolitikk enn SV og Rødt. Og jeg tror jeg på en måte... og vi er et parti som er klima og miljø er det som er bærebjelken i vår politikk, og det er det ikke hos SV og Rødt. Takk. For det. Ja, altså, jeg tenker at målet må ikke være å skille oss mest mulig ut fra to spesifikke partier, men synliggjøre hva det er som gjør oss til et grønt parti, og hva den grønne ideologien egentlig handler om. Og jeg er vel en av dem som forespråker denne blokkavhengigheten, og mener at det er egentlig en veldig sånn styrke. Og jeg gjorde det i valgkampen nu sist, særlig i skolevalgene, ved å synliggjøre hvor dogmatiske begge de her blokkene blir. Altså enten så sier venstresiden at de har alle svar og høyreblokken har alle feil, sant? Eller vice versa. Og sånn funker ikke i verden. Sant? Og jeg tror den nye generasjonen som vokser opp og kommer å begynne å stemme, tar mer og mer, sånn, identifierer seg ikke like mye til de her blokkene som man har gjort tradisjonelt, og de spiller ut sin rolle. Så vi må bare være tydelige og synlige av grønn ideologi med. Takk. Arild? Jeg tror for det første at hvert parti må tenke først og fremst, hva er det de, hvilke folk er det vi skal treffe? Hvordan ser de velgerne ut? Og hva de har stemt før er bare en bitteliten del av det bildet. Så det handler også om at vi må være til for de folkene vi tror skal stemme på oss. Og på den måten så kan de komme fra hvor de vil. Hvis vi er opptatt av å skille oss fra de to partiene, så er jo det, det ene at de er dogmatiske på at den gamle skillelinjen med høyre og venstre siden er den som er viktig i politikken. Mens vi mener at den moderne og nye måten å tenke på er at det er enten er du grønn eller så er du grå. Og det betyr at vi kan jo samarbeide til høyresiden. Det er litt problematisk hvis Høyre lover for evig og alltid å alltid samarbeide med FRP. Da må vi ha en diskusjon med oss selv. Ja, kan vi aldri samarbeide med FRP under noen omstendighet? Hvis vi sier at alle kan gjøre det, så kan vi slite litt med å være et troverdig blokkuavhengig parti. Og det tror vi må ha en diskusjon om. Og så er det jo veldig viktig å si at SV og Rødt, de mener jo at staten vet best. Det er liksom, det henger fast i gammelt tankegods. Og det mener ikke vi. Vi mener ikke at staten trenger å eie alle mulige ting. Vi mener at det må kunne, vi ser positivt på private. Og vi har en god politikk nettopp for å skape flere arbeidsplasser. Som ikke skal skapes av staten eller det offentlige, men som skal skapes av folk med kreative evner som har lyst til å skape noe selv. Takk, Arild. Nå ser jeg etter hvert nå, når dere begynner å snakke om disse tingene, som er store og viktige spørsmål, at det liksom det nikkes og ristes litt på hoder her. Og så tenker jeg, hvis vi fortsetter som nå, hvor dere er så flinke til å komprimere det dere sier, så kan det bli mulighet for at dere får kommentere litt på hverandre. Så da gir dere bare et lite tegn til meg, og så kan vi få litt meningsutveksling etter hvert. Men jeg går videre på neste spørsmål nå, siden dere ikke visste om den muligheten før vi startet. Det skal være... viktig at dette er rettferdig, ikke sant? Ja, for dere er jo egentlig konkurrenter, selv om vi alle jobber for felles mål. Jeg går videre med et spørsmål som er Oslo-relatert. Det passer jo bra, siden vi er i Oslo. Innenfor ring igjen nå? Ja. Vi tror det. I ettervalgsundersøkelsen sier 19% at de valgte å stemme på andre partier fordi de hadde et negativt inntrykk av MDG i Oslo. Hva mener du, eller dere, hva mener du dette bør bety for MDGs kommunikasjonsstrategi fram mot kommunevalget? Da tror jeg vi starter med deg, Arild. Altså, det tallet er jo tatt helt ut av luften. Og det var jo en av de fire tingene som det ble spurt om, og det var det som
traff lavest nede. Det var andre spørsmål som traff sånn 40%, stemte ikke oss på grunn av det og det og det. Så 19% er et helt greit tall. Jeg synes vi skal fortsette den politikken vi kjører i Oslo. Vi skal ha masse selvtillit på at vi gjør utrolig mye på kort tid. Vi skaper en bedre by for veldig mange mennesker som i mange, mange år har måttet leve med at byen først og fremst har vært til for bilene og for de private byutviklerne som har fått lov å kjøre på sånn som vi vil. Så det jeg synes vi... Det der skal vi ta med oss og tenke at de stemmene, de tåler vi å miste. Og så får vi mange flere på andre siden. Takk. Da tar jeg deg, Farid, og så står det slutt. Nei, altså... Spørsmålet som jeg har tolket er liksom, hur ska vi egentligen hantera den uppmärksamheten som bidrar till negativt omtale som kanske som för till att folk inte stämmer på oss. Och egentligen då vi har gått tillbaka till det jag sa inledningsvis om att för exempel vara lite mer sån samordnande och bygga broar. Om vi ska vara lite självkritiska så behöver vi ändå spöra oss själv som ett miljöparti, rejält grönt parti. Hur solidariska är vi med varandra? Alltså jag tror att hvis vi för exempel är bättre på att fördela den uppmärksamheten vi får på hela landet, inte utlukande och snacka om andra städer, men bli flinkare på att snacka om vad som sker andra städer i de gröna lokallagen och fylkeslagen, så vill vi också avleda lite av den uppmärksamheten. Ta för exempel Nord-Norge nu. Det är en regionreform där som håller på att slita hela regionen i stycken. Först när det kommer några kända artister på banan, då blir det en sak på national, för national uppmärksamhet. Och det är ganska provokativt. Alltså folk, 2/3 har varit emot det. Det här kommer vara väldigt skadligt för hela Norge. Icke minst för en grön omställning. Alltså vi må huska varför, för exempel, ska vi ha fokus på andra platser än Oslo. Det har lite både med solidaritet att göra, men distriktspolitik är ju grön politik. Där vi ser mest klimaändringar, mest markant. Det är ju för exempel i Finnmark och Svalbard, där det märks mest. Och då blir det liksom paradoxalt att vi snackar minst om de städerna på national basis. Folk vill gärna bli mer positiva till oss där som vi visar att vi tänker mer helhetligt. Och så tror jag vi må vara flinkare på att egentligen sätta ner foten när folk är osakliga med oss. Ja. Oslo gjør helt vanvittig mye riktig, og jeg skikkelig stolt av det som skjer i Oslo. Og jeg tenker at det er vårt politiske fyrtårn, det er Oslo. Prøver å gjøre en god jobb i Drammen og Buskerud, men det er Oslo som er foregangskommunen. Det som Arbeiderpartiet tidlig bestemte seg i valget, var å ikke holde Oslo fram som et glanseksempel, men å snakke ned Oslo. Og det merket jeg som drev valgkamp ute i distriktene i Buskerud, hvordan Oslo ble brukt som et skrekkeksempel, ikke av Fremskrittspartiet og Høyre alene, men Arbeiderpartiet og andre partier, hvor alle tok avstand. Og det bidrar til den stigma. Så her er vi rett og slett forrådt av de menneskene som vi gjerne vil alliere oss med og samarbeide med. Så det er dårlig gjort. Arbeiderpartiet ødela sitt eget valg på det, og de ødela mye av vårt valg på det. Og jeg er helt tydelig på at vi har mistet masse velgere på det. Og det vi må gjøre med det, er jo for det første så må vi fortsette den gode jobben vi gjør i Oslo. Og så må vi andre som er ute i distriktene, vi må snakke opp Oslo, og vi må bruke Oslo som et positivt eksempel. Og så må vi nyansere den informasjonen som kommer ut. Og i tillegg så kan vi supplere, så kan vi vise fram en annen type politikk. Jeg snakker mye om jeg er glad i biler, og jeg er glad i bilen min, og sånne ting. Og det er, den muligheten får jeg nettopp fordi Oslo er så harde på det her, at det gir meg en mulighet til å være noe annerledes, men samtidig ha kredibilitet på at jeg er en grønn politiker. Så jeg tenker sånn, Oslo har liksom lagt lista veldig høyt, og så skal vi andre komme etter, og så skal vi supplere, og så skal vi male et bilde sammen, hvor hele landet er med litt forskjellige løsninger, og vise at de er forskjellige. Jeg mener ansvaret for at Oslo brukes som det dårlige eksempelet det er, det må også vi andre lokale politikere ta. Da tegnet Arif seg til en liten replikk, det skal du få. Vær så god. Jeg tror ikke vi skal være redde for at folk snakker om vår politikk. Det er liksom, skal du vinne valg, så må du få de andre partiene
til å snakke om din egen politikk. Og det det vi holder på med i Oslo, det prosjektet vårt. Og vi skal selvfølgelig bli bedre i 2019 enn vi var i 2017, men vi gjør allerede mange ting som jeg tror kommer til å gi resultater neste gang. Og en av de tingene vi må gjøre, det at vi må få alle som med i partiet vårt, enten de sitter i Bergen eller i Vadsø, eller de sitter i Trondheim og over hele landet, til å snakke positivt om vårt eget prosjekt. Og da må det komme noe fra oss som sitter i sentralstyret og de som sitter i Oslo ut til alle som forklarer hvorfor dette bra. Takk, da skal dere andre to også få en replikk på den runden. Fare først, og så Ståle. Jeg vil jo starte med å si at altså, ja, vi skal alle være veldig stolte av det vi har fått til i Oslo. Og andre plasser, sånn som for eksempel i Trammen, og i Steinskjær, og så videre. Men, når jeg nevner at vi bør bli flinkere på å snakke om flere ting, så la oss ta for eksempel flysetteavgiften til Miljøpartiet De Grønne, som vi fremmer i Stortinget. Altså, hur partierna än vill vri och vända på det, faktum är att vårt första alternativ ville göra det mer billigare än något annat alternativ som framlades för Nord-Norge. Ja? Men vem tog ägarskap och vem publicerade det? Du har en Trygve från det Centerpartiet gick fram och på en väldigt sån usaklig och närmast lögnaktig måte så framställde han det som att vi ville höja priserna 600 kronor i Nord-Norge. Hvorfor var ikke vi den som solgte en sånn positiv sak? Det her er de gladsakerne som vi kan vise at vi er ikke et nei-parti, et piskeparti. Vi er faktisk et distriktsvennlig parti. Ja, men altså, det er det Oslo nå gjør, fordi man er så hard på en måte. Man har startet veldig hard, men man er så hardt på noen krav og noen endringer som måtte til veldig fort. Så har de gitt oss muligheten til å snakke positivt om positive løsninger andre steder i landet, og samtidig ha en stor troverdighet på at vi er villige til å gjøre ting som også smerter, dersom det nødvendig. Så jeg bare ser det som en mulig mulighet, og at vi må utfylle hverandre. Og så snakket jeg med en journalist i dag, og at snart så kommer det til å bli en helt annen stemning andre steder i landet på det som skjer. Jeg synes det var rettferdig å yte Oslo litt tid, siden det Oslo MDG som har tatt seg å bli med å arrangere dette her. Og så håper jeg at dere på Screamen fortsatt med oss. Nå skal vi bevege oss fra Oslo og til, hva skal man si, noe som kanskje på en måte er enda større, eller ikke større spørsmål, jeg vet ikke helt. Det noen som lurer på om kapitalismen et problem eller en løsning. Det et stort spørsmål, men jeg har gleda meg veldig til å stille dere det. Jeg tenkte at Ståle, du kan få begynne. Kapitalismen definitivt et problem, det vil jeg si. Men jeg vil heller ikke si at det løsningen. Men å bruke kapitalismen til å fremme vår politikk, som et instrument, som et verktøy, det mener jeg ingenting negativt til. Og kapitalismen, det er et system som vi er nødt til å, på en eller annen måte, vi må akseptere at det der, og så må vi gjøre det beste ut av det. Jeg mener at kapitalismen skal styres, og at vi er nødt til å finne den gode balansen mellom et marked og politikk. Og det tror jeg vi er i stand til å gjøre mer enn for eksempel SV, Rødt, eller for den saks skyld Høyre eller Fremskrittspartiet, fordi vi er uideologiske på det området, sånn ser jeg det. Jeg ute etter gode løsninger, konkrete løsninger, og så jeg mindre interessert i den ideologiske sånn, kapitalisme, ikke kapitalisme. Elbilsalg i Norge er jo en godt eksempel på at kapitalismen har klart å bli styrt inn i en positiv retning. Takk, Ståle. Da tar vi Aril og så Farid. Det som problemet med kapitalismen at politikerne har gitt makten fra seg til å styre de store multinasjonale konsernene. Sånn at de faktisk får lov å operere ganske så fritt over hele verden uten hindringer, og de får lov å stille krav til nasjonalstater. Vi er nødt til å tilrane at vi må jobbe for å få tilbake den innflytelsen som vi, veldig mange land, har gitt fra seg. Jeg mener at EU en del av svaret på dette. EU gjør ting for å stagge de verste utslagene av kapitalismen. Jeg mener at de grønne har mye å hente på, og særlig det som går på Panama Papers, alt med skatteflukt, valutaflukt.
Jeg mener det går an å skape en kapitalisme innenfor et økologisk bærekraftig system. Og jeg tror at måten å gjøre det på er liksom å ta de verste tingene først, og så fikse det systemet på en eller annen måte. Det blir ikke lett i det hele tatt, men vi har faktisk ikke sett noen troverdige alternativer til kapitalisme slash markedsøkonomi i en eller annen form. Så jeg tror vi skal ha det med oss videre, men vi er nødt til å være tydelige på at det må kontrolleres, og det må reguleres mye mer enn det vi gjør i dag. Takk. Anarkisme, som et grønt parti med en grønn ideologi, så må vi jo si at vi er ikke kapitalister. Starter med anarkister. Men det at kapitalisme er bidragende til at vi ser de klimaendringene vi ser. Vi ser en konsentrasjon av formuer nesten sånn hos et tiotals fåtal mennesker. Det betyr ikke at sosialismen er svaret heller. Sosialismen har ikke innbygd noen økologisk bærekraftig tenking. Og det som er at altså, når man formulerer et spørsmål på den måten, så får man gjerne et onyansert svar. Et nyansert svar vil jo være for eksempel at, og både Ståre og Arild er inne i det, at det finnes gode elementer som vi kan hente fra både markedsliberalistisk tenking, som er egentlig det som dominerer i dag verdensmarkedet, og den sosialistiske tenkingen, og til dels den anarkosyndikalistiske tenkingen, som for eksempel er fundamentet for 1. mai. Men det som mangler i dag på verdensbasis, det er jo en sånn bærekraftig ideologi som vi står for. Så jeg vil si at vår styrke kan jo være at vi henter lærdom från det som är positivt, från bägge det här, alltså från den kunskapen som finns, från de erfarenheter vi ser, och så tillpassar vi det till vår egen ideologi. Tack, Ståle. Jag är väldigt enig med det Arild sa, och så jag bara lägger på två ting som är hur vi har fått marknaden till att fungera gott i en grön tjänste, och det i Tyskland så har du energivende, hvor man går fra kullkraft og eller atomkraft til fornybar energi ved å bruke markedet veldig bevisst. Og så har vi elbiler i Norge som er det samme. Så ja, det går an å få markedet til å funke, men jeg veldig enig med det. Ja, du kan få en kjapp kommentar. Jeg tenker vi kan ta til ordet for en slags naturkapitalisme, hvor kapitalister som investerer i naturens bæreevne får avkastning, og at det er et politisk system som vi kan... Altså, vi kan bruke kapitalismen til å tenke litt utenfor boksen, og da tror jeg at vi har mange flere verktøy for å løse miljøproblemet. Takk, Farid. Ja, altså, egentlig, så vi må jo også spørre oss sånn, altså, hvor kapitalistiske system har vi? For vi har jo, vi har markedet for oss privatmennesker og folk på et mikronivå, som kan være veldig sånn markedsliberalistisk. Investerer mine penger fel, så taper jeg. Men det som er ganske sånn dypgående problem i våre samfunn, og det avslører for eksempel Panama-papirene og så videre, og det er at når det kommer på et høyt nok kriminellt nivå, for eksempel, da har vi en kapitalisme med sosialistiske fortegn. Sånn at når bankerna har sløst for mye penger, og har tatt for store risker, så blir de såkalt, bailouts, for eksempel. Det må vi se i et sammenheng, egentlig, med hur det här monetära systemet exploaterar folk, icke primärt här i Norge, men primärt utanför EU, för exempel i Afrika och i Asien. Tack. Jag syns det är väldigt flinka så att att svara ganska kort och precist och yta varandra rättfärdighet. Nå hopper vi litt fra det ene til det andre her, men jeg tenker at det er litt av moroa også. Så nå hopper vi fra kapitalisme til veganisme. Og dere får følgende spørsmål. Nå ler jeg veganisme. Hva er deres standpunkt om veganisme, gitt at animalsk matproduksjon bruker 10-50% mer ressurser enn vegetabilsk matproduksjon? Ja, det ligger jo et litt sånn skjult premiss, kanskje, i det spørsmålet. Men temaet er veganisme. Dere får si det dere vil. Jeg tenker på min der, Farid. Ja. Altså, hva er mitt standpunkt i forhold til hva folk spiser? Altså, vi må passe oss for å bli en sånn grønn diktatur, rett og slett. Vi må ikke sette restriksjoner for at vi skal spise kjøtt. Vi må ikke sette restriksjoner for at vi spiser fisk. Men vi kan gjerne ta inn over oss at for helsen, vår egen helse, for dyrevelferden,
för bonden, för exempel, för fiskaren och icke minst för klimat och miljö, så hade vi alla haft gott av att spisa mindre kött såklart. Vi hade gärna kunnat promotera och ha gunstiga ordningar som gör att vi går tillbaka och snur. Alltså det är någon generation tillbaka sen så hade vi ett köttförbruk som var mer lavare än vad det är idag. Och då må vi se på vad är det för samhällsstrukturer som har gjort att idag så spiser vi så mycket mer kött. Ja? Det är någon rivruskande galt när bönderna bara tjänar under 10 öre kiloet för lammekött. Alltså det, får vi bukt på de här tingen utan att införa en sån grön diktatur där vi ser att du får inte lov att spisa kött med en gång i veckan. Då kommer också folk följa efter. Vi kan öka priserna, vi kan öka skatterna och så kan vi göra det mer bärkraftigt för bonden också. Tack, Ståle. Ja, jag tror det här må vara upp till var enkelt. Och så är det så att vi må göra lite forskjellige ting. Alla kan inte göra akkurat samma ting. Och hvis någon önskar att bli veganere eller vegetarianer så syns jag det är fantastiskt flott. Men det vi alla må göra, det är ju att reducera köttförbruket vårt. Och det må vi göra ganska kraftigt. Och det jag hoppas är att vi kommer tillbaka till en tanke om att kött det är lite festmat. Man tänker sluta med det, men att man har det vid speciella anledningar eller på lördagar och fredagar och sånting, men att man stort sett i vardagen klarar sig med vegetarisk eller annan typ av mat. Och så tror jag vi må inte bli sån moralsk pekeping på allt möjligt. Och jag tror vi må passa på vad som är politik och vad som är personliga valg. Men vi kan styra marknaden genom skatter och avgifter och göra det mindre attraktivt att köpa kött och mer attraktivt att köpa vegetabilsk. Och det är för att göra. Jeg husker i fremtiden med Anna så startet vi en kampanje for å få folk til å spise mindre kjøtt for en 6-7 år siden. Og da tørde vi ikke bruke ordet vegetar. For det var sånn, ja, det ordet litt sånn skummelt, og nei, det høres så fælt ut. Men faktisk nå, så det der vegetarordet blitt hipt og kult, og det liksom veldig, mange har lyst til å eie det ordet litt. Vegan, det liksom neste steg. Sant? Altså, hvor tid kommer vi dit, at det liksom ikke blir sett på som veldig rart. Vi har jo kjempet, altså helsedirektoratet, det var i fjor så endret de på liksom at ok, du kan visst overleve hvis du spiser bare vegansk mat. Men før det så var det liksom, ja det anbefaler vi ikke. Og, så det skjer jo relativt mye. Og jeg synes jo, når vi har jobbet med disse kampanjene, så jo veganvisjonen og de veganske nettstedene har jo supergode oppskrifter. Altså alle må bare inn der. Lære, bli inspirert, spise mindre kjøtt, lære seg at det går an å klare seg helt fint uten. Og så tror jeg at i tillegg til det Ståle nevner med hvordan vi kan gjøre noe med prisene, så kan vi lansere et, det finnes et saltinitiativ i Norge, hvor helseministeren har gått sammen med bransjen og sagt vi skal ha mindre salt i all ferdigmaten. Vi kan gjøre det samme på kjøtt. Vi skal ha mindre kjøtt i kjøttdeigen. Så at vi kan blande inn grønne ting inn i den kjøttdeigen. Vær litt pragmatisk, og så får folk sunnere mat. Akkurat sånn som vi har med salt. Takk. Vet du hva? Nå får dere ikke replikk på det her, fordi at jeg så liksom ikke kime til de største og villeste uenighetene akkurat på det her. Så vi går videre til et spørsmål. Det kan hende det litt mer uenighet om. Nå går vi fra veganisme til feminisme. Spørsmålet er, feminisme har vært en vesentlig del av den grønne bevegelsen. Nok et premiss fra spørsmålstiller der. Men det dere skal få svare på er MDG et feministisk parti i dag, og eller i fremtiden? Da kan vi begynne med deg, Arild. Jeg synes det veldig vanskelig å svare på det spørsmålet. Jeg har selv kalt meg feminist, og tror jeg kan gjøre det fortsatt. Jeg mener at det vesentlig å styrke kvinners rettigheter i, både i Norge og i partipolitikken. Det som jeg lurer på er, altså vi har et grønt kvinnenettverk i partiet vårt, og der, jeg vet ikke, jeg synes jo det vanskelig for en mann å være veldig aktiv i det, men jeg skulle gjerne sett at de hadde flere initiativer som fortalte oss andre som ikke var med i grønt kvinnenettverk. Hva vi på en måte, hvilke perspektiv er det vi skal ta med oss inn, hvordan kan vi utforme en politikk som i tråd med en feministisk ideologi, og det jeg bør selvfølgelig være kreativ og tenke mye på det selv, men jeg tenker at det jeg trenger også litt hjelp av og til, da. Det må jeg innrømme. Takk. Da blir det Farid, og så Ståle.
Ja, altså, jeg vil jo si, og jeg håper virkelig at vi et feministisk parti. Og jeg helt klart en feminist. Og du må ikke være kvinne for å være feminist. Altså, det å stå for likestilling, det å kjempe mot strukturell diskriminering og undertrykkelse av kvinner, sant? Det må jo være et mål for de grønne. Altså, på like høyt mål som klima- og miljøkampen. Vi må spørre oss, hvorfor vil vi ta vare på miljøet? Altså, jo, det er for at det skal være en verden å leve i, men det skal være verdt å leve i den verden også. Men ofte når jeg skriver om innvandring og inkludering og integrering, så viser jeg sammenhengen til at det her er ikke bare en kamp for innvandring. Altså, det er samme kamp som kvinnekampen, for eksempel. Det er samme kamp som arbeiderkampen. Og det gjelder oss alle. Det å stå opp for HBTIQ-samfunnet, det er ikke sånn at vi bare står opp for dem. Vi står opp for våre egne rettigheter. Men en ting jeg har lyst til å kommentere egentlig er vår holdning som menn kan ikke være at vi må passivt vente på at de kvinner som tar kampen, som er synlige, at de skal få oss med på banen. Vi må ta det initiativet. Og en ting vi må passe oss for da, som jeg ser alt for ofte skjer, er at vi skal ikke da hamne i føresettet. Da skal ikke vi menn bli, hva heter det, profilerne for kvinnekamp. Vi må heller støtte dem og bygge dem opp og jobbe med dem. Sant? Men kvinner, og ruste dem opp til å ta mer plass. Og ruste og støtte dem mest mulig vi kan. Men initiativet må ligge hos oss menn. Takk. Ja. Nei, jeg er 100% for likestilling. Og jeg mener at likestilling er en veldig viktig sak. Og det gjelder også menn i forhold til for eksempel barnefordelingssaker. Hvor justen er nå sånn at det er kvinner som forfordeles i forhold til rettighetene til barn etter en skilsmisse. Og jeg skulle ønske at feminister, og jeg vet at unge feminister i veldig stor grad snakker om disse tingene, men at man også tok opp de tingene hvor faktisk menn ikke likestilles med kvinner. Og jeg håper at vi får en høyere, at det blir mer debatt rundt også den siden det, ved likestilling. Og som du er inne på, så er jo likestilling, det handler jo også om andre ting, kvinner og menn, men det handler også om at, at vi skal være likeverdige i samfunnet. Og det er utrolig viktig. Når det kommer til begrepet feminisme og feminist, så kaller ikke jeg meg feminist. Og det går ikke på at jeg ikke mener at man kan være feminist og være med i det grønne, for det mener jeg helt fint man kan være. Men jeg mener at jeg har, mener et parti, så er det alt som slutter på isme er problematisk. I forhold til det at det blir en ideologisk overbygning som kanskje tar mer plass, eller blir... blir noe annet enn det det skal være. Fordi vi legger litt forskjellig begrep i hva vi putter inn i feminisme. Og det tror jeg er veldig viktig. Men alle de ideene som ligger i feminismen har jeg lite problem med. Takk skal du ha. Dere skal få et spørsmål til som er litt i dette tema, så da kan dere heller liksom bake inn replikkene deres der. Så det blir det spørsmålet til som går på dette tema, og så har jeg et siste spørsmål, og så slipper vi til salen og salen der ute i det ganske land, i den tredje og siste boken. Det neste spørsmålet er, hva er de viktigste lærdommene fra MeToo-kampanjen, og hva er de største fallgruvene i etterkant? Da kan vi starte med deg, Farid, så Arif også står der. Ja, altså for det første, om det som er litt sånn problematisk er jo å se hvilken sjokk det her er for så mange i samfunnet, at det her skjer. For det borde ikke vært. Altså den her systematiske seksuelle trakasseringen kvinner har fått oppleve, altså den er godt implementert allerede i barnefilmer og barnefortellinger og så videre. En ting som MeToo egentlig har vist, det er at det hjelper å stå fram. Men jeg mangler noen ting her i debatten. Og jeg er redd for at det vil pulveriseres om vi ikke tilfører det her til debatten. Og det er løsningen. Altså, hur ska vi angripe de strukturelle problemene? Jeg ser mye positivt, sant? At nu har for eksempel arbeidstilsynet, de tar initiativ til det her. Kommunen, de begynner på eget initiativ også, utreder det her. Grønt kvinnenettverk har et kjempebra
Ikke minst Kristin Antun fra sentralstyret har også tatt initiativ til at til tross for at vi har nettopp vedtatt etiske retningslinjer, allikevel se på dem en gang til i forhold til temaet. Ja? Det vi må gjøre, det i hvert fall ikke gå i den fallgruven der om en person for eksempel har misbruket det, liksom sier at det her er sånn, nå kan vi ikke gjøre noen ting som helst, nå kan vi ikke flørte og så videre. Altså hvis man ikke vet forskjellen på flørt og seksuell trakassering, det en farlig individ i samfunnet. Det var jeg tok det som en slags da tar vi, jeg sa litt feil, Ståle først nå, og så Arild, så du ikke blir sist. Ja, jeg mener jo den kampanjen som har vært viktig og helt nødvendig, og jeg tror faktisk det sånn at noen har fått en oppvåkningsøyeblikk i forhold til hvor stort egentlig problemet og det har ikke jeg vært like bevisst på, og jeg tror heller ikke så mange andre har vært like bevisst på dette. Og jeg tror det her kan føre til en positiv endring av samfunnet, og det håper jeg virkelig at det gjør. Og så var det jo også spørsmålet om fallgruvene til denne MeToo-kampanjen, og det jo det at det ligger utrolig mye makt i det å peke på noen og si du har gjort dette. Og den makten kan også misbrukes, og det skal vi være veldig klare over, for her det ikke en dommer, og det ingen rettssal. Og da skal man være forsiktig med virkemidler. Så jeg tror, jeg har ikke sett noen eksempler på det eller noe sånt nå, og jeg regner med at de sakene som har vært der legitime og riktige, og de har vært på sin plass. Men det faremomentet ligger der alltid, at vi får en offentlig gapestokk, og at den misbrukes, den makten som ligger i der. Og det må ikke skje. Takk, Arild, vær så god. Jeg synes MeToo-kampanjen har vært helt fantastisk. Den har vært virkelig gitt gjennomslag for alle menn som tror at de alltid like charmerende i alle mulige sammenhenger, helt uavhengig av at de har en posisjon. Og jeg tror det viktig å være klar over at det, både ledere kan ha en sånn posisjon, men også uformelle ledere, folk med en eller annen status i et miljø, eller det vil si menn med en eller annen status, de kan også være problemet i disse sammenhengene. Og jeg mener som leder, som øverste leder for et parti eller en organisasjon eller hva som helst, så må man være ekstremt opptatt av dette. Det nytter liksom ikke å gjemme seg vekk. Så på en måte så kan du si at det har vært, altså det har også gjort det lettere for en leder å stille en leder til ansvar for, nå må du handle. Tidligere så var det kanskje sånn at, nei, men den har det leder, jeg kommer ikke til å si noe om dette. Satt i kaffeslabberas med min mor og hennes mann, som jeg har jobbet i Televerket. Og når de fortalte hvordan det var på den arbeidsplassen som de delte for 40-50 år siden, så var det bare sånn, er det mulig? Altså her var det snakk om sjefer som slo, som drakk seg full, som stengte damer inne på hotellrommet. Og dette har vi hatt med oss. Dette her er liksom, og alle visste det liksom. Ja, i dag i kveld er det hun. Så at alle satt og dette har fått lov å leve, og sjokkerende nok så har det altså levd ganske friskt i våre to største partier med veldig sentrale folk. Og det er, det mener jeg, det må forandre måten vi tenker på dette på en helt grunnleggende måte. Takk, Arild. Jeg skulle gjerne snakket om dette her i timesvis, tro meg. Men vi skal bevege oss videre nå ganske radig. Nå har vi bare til informasjon 35 personer i salen og 43 på stream. Så streamen slår dere i kveld. Men veldig bra jobba dere som her og stilt opp. Nå skal jeg stille et siste spørsmål før vi tar med dere. 49 følgere på stream. Det er stadig oppover der i gården. Og dette siste spørsmålet skal dere få svare på tid også. For det, hvis dere skal bli talspersoner, så må dere øve dere på å snakke på kort tilmålt tid. Har enkelt erfart. Og det siste spørsmålet jeg skal stille dere, er et litt sånn generelt spørsmål, som dere skal få 45 sekunder til å svare på. Og det er, hvordan får MDG oppmerksomhet om annet enn miljø? Som mange spør om i mange sammenhenger. Så nå tar jeg fram klokka. Vi skal gjøre omvendt rekkefølge av det vi startet med. Og det betyr at det blir Arild først, deretter Farid, og så Ståle.
gulfisk-hukommelse på fredag og kveld. 45 sekunder. Nå gjør jeg et ganske sånn kontant vink når det 5 sekunder igjen. Ok? Annet enn miljø. Vær så god. Jeg tror ikke vi skal undervurdere at det veldig mange andre partier som har veldig sterkt sakgjenskap til andre ting enn miljø. Det betyr vi må finne en, to saker som vi faktisk bestemmer oss for at dette skal vi kjempe for. Vi skal foreslå det hele tiden, det skal være gjenkjennelig. Også hvis vi ikke får det til, så skal vi gråte offentlig. Og hvilke to saker det det tror jeg vi skal finne ut av, men jeg tror vi må gjøre det. Vi kan ikke spre oss rundt på alle de sakene, vi må velge liksom virkelig der vi, dette skal vi kjempe for. Dette ikke en miljøsak, men vi skal likevel stå for det. Takk. Trengte ikke å vinke kontant der. Da var det Farid, ja, sorry ass. 45 sekunder, annet enn miljø, vær så god. Ja, altså, vi må kanskje tenke, skal det være opp til to personer som talspersoner å føre den debatten på vegne av hele partiet, eller skal de to personene hjelpe de hundratals folkevalgte vi har rundt omkring i landet som kjemper for de her sakene og støtter dem? Altså, bruker det medieoppmerksomheten som for eksempel en mannlig eller kvinnelig talsperson får, og retter det søkelyset mot de folkevalgte som gjør en kjempegod jobb? Og da er det rett og slett viktig at vi er mer lyhørte for bakkenivået, for de som er på grasrota, og bygger dem opp i mye større omstrekning. Takk! Utrolig, dere brukte nøyaktig like lang tid. Se om du får til det samme, Ståle. Vær så god. Ja, jeg tror vi valgte en riktig strategi i valget på å ta miljø og klima først, for det der vi har troverdighet. Og skal vi skaffe troverdighet på flere saker, så må vi gradvis bygge opp den troverdigheten. Det tar tid, og så må vi være tålmodige, og så tar vi en og en sak. Jeg tror vi må finne saker som litt mer mainstream, som litt mer allmenne, som folk diskuterer hjemme. Og da tenker jeg skolepolitikk en sånn ting. Det en ting hvor vi kan være blokkuavhengige, hvor vi kan vise både avstand til høyresiden og til venstresiden, hvor vi kan putte på våre grønne klima- og miljøting, for skole handler også om det. Og jeg tror vi må rett og slett bygge på den politikken vi har og utvide den sakte. Utrolig. 45 sekunder. Blank. Jeg ombestemmer meg. Dere skal få lov til å gi dem en applaus nå, for jeg synes de har vært veldig... Veldig bra jobba. Nå har dere blitt grillet i en god time, og jeg synes dere klarer dere veldig bra. Måten vi gjør det på nå at vi tar to spørsmål om gangen, så får alle mulighet til å svare, men dere får lov til å velge om dere vil svare på ett eller begge spørsmålene. Og så håper vi at alle spørsmål blir besvart av minst en av kandidatene. Det noen som har spørsmål? Jo, Aril Heimstad sa for så vidt i stad at det partiet man har stemt på ved forrige valg ikke nødvendigvis definerer, eller en veldig liten del av den personen, eller den velgeren, som vi bruker på fagspråket. Men det likevel et faktum da, etter velgeundersøkelsen at den aller største tilstrømningen av velgere som vi fikk dette valget kom fra Venstre. 0,9% av norske velgere som stemte på et annet parti enn MDG dette valget, stemte på Venstre. Og det vi så i medlemsundersøkelsen blant våre egne medlemmer, det at 40% av dem oppgir SV som parti nummer 2, og 19% oppgir Rødt som parti nummer 2. Så det altså veldig vanskelig da, tror jeg, for de som skal styre dette partiet og finne en balanse, og hvilke konsekvenser mener dere at dette bør få for kommunikasjonen vår, at den aller største medlemsbasen vår ville valgt et annet parti til Venstre for Arbeiderpartiet, hvis det ikke hadde vært oss, mens den aller største velgebasen vår i 2017 stemte på et parti som til høyre for KrF. Takk, Ravan. Ingunn, da har vi et spørsmål. Ja, da skal jeg holde det kort. Enn så lenge i hvert fall så har Miljøpartiet De Grønne en talspersonmodell. Det vil si at dere skal stille til valg med en annen person. Så det jeg kort lurer på hvordan dere mener dere utfyller UNE, eller den rollen som to talspersoner. Det siste først, jeg tror at UNE og meg vil være et veldig bra talspersonpar, fordi at jeg ser for meg at hun skal fronte mye stortingspolitikk. Jeg kan dra rundt i landet og være mer aktiv rundt forbi. Jeg har også mye ledererfaring som hun har litt lite av.
Og jeg tror at profilene våre er litt ulike. Jeg har veldig kjerne på miljø og klima i større grad enn det hun har. Sånn at jeg kan ta en del av de sakene, og så kan hun også være med og bre ut partiet mye mer. Har jeg tid til å svare på Ravens spørsmål? Ja. Det enkle svaret på dette er jo at ikke la de aktive og medlemmene i partiet bestemme alt. Men jeg mener egentlig at vi burde hatt mye mer penger til å undersøke velgermassen. Hvor flytter folk seg? Analysere grundig, ikke nødvendigvis partilojalitet eller tilhørighet, men også hvilke saker er det de bryr seg om, hva som får de til å stemme på forskjellige ting. Og vi burde ha visuelle bilder i hodet vårt av hvem er våre målgrupper, hvem er det vi skal få til å stemme på oss, og hvilke folk er det vi like gjerne kan. Vi kan bare digge at de hater oss, for de kommer aldri til å stemme oss likevel. Altså, å ha et godt skille på det, tror jeg liksom den beste løsningen å være veldig interessert i velgerforflytninger. Takk. Stå da. Une er jo sjefen, og Une skal være sjefen, sånn som jeg ser det. Og min rolle da, som talsperson, det jo å gjøre Une best mulig. Jeg mener Une, som vår stortingsrepresentant, det Une som skal ut mest i media. Og det Une som skal være den figuren folk i størst mulig grad forbinder med Miljøpartiet De Grønne. Så min oppgave å gjøre enda bedre. Og så jeg kommunepolitiker, og så jeg fylkespolitiker. Og da kan jeg vise en litt annen side av Miljøpartiet De Grønne lokalt og regionalt. Og supplere Une på de tingene hun gjør i Stortinget. Så jeg tenker jo på den rollen, man tolker den talspersonrollen, som jeg tolker det litt som nestleder, med et kjempestort ansvar som like stort som en leder. Og det har jeg tenkt å på en måte ta tak i. Og når det gjelder det andre spørsmålet, så mener jeg at vi må i mindre grad tenke at partiene, altså velgerne tilhører ikke partier, budskap som treffer. Og da kommer de fra et bredt spekter, fra Høyre, fra Arbeiderpartiet og fra Rødt og SV. Og jeg tror vi må fintune det budskapet, sånn at det treffer flere mennesker. Ikke bare opp i hjernen, men i hjertet. Og treffer du hjertet, så vinner du valg. Og jeg tror kanskje SV og Rødt traff noen flere hjerter enn det vi klarte å gjøre i dette valget her. Vi skal løfte oss og bli mye bedre enn de neste. Takk, Farid. Ja, takk. Nå må vi begynne med det siste først da. Altså, hvordan kompletterer UNE? Og jeg kommer i forhold med talspersonmodellen som den er, all den tid vi har en talspersonmodell. Og som jeg sa innledningsvis, så er det ganske spennende sprik der at hun forankrer sin posisjon og kobler den til stortingsplatsen. Og har erfaring der fra forrige periode også, som første var til Rasmus. Samtidig så jo flertallet av våre politikere på kommunal- og fylkesnivå. Og det å ha en bakkekontakt med dem, og det å kunne nå ut til dem, det å kunne reise rundt og minske litt av den arbeidsbyrden, det kjempeviktig. Altså, vi må ha et fundament som vi bygger videre på, slik at vi ikke blir en trend. Sant? Og ikke minst, se hva Une er god på, hva jeg god på, og fordele hva jeg i forskjellige kurver. Når det gjelder til altså, hvilke konsekvenser vil det ha for kommunikasjonsstrategier med at vi har et sånt stort sprik med velgere eller medlemmer fra ulike leir, jeg ser ikke det som en konsekvens. Altså, vi må huske hvorfor de søkte seg til Miljøpartiet De Grønne. Og det er noen overordnede ting som samordner oss. Men det vi bør fokusere enda mer på, ikke er sånn, hur vi bare skal beholde de medlemmer vi har idag, men hur synliggjøre og egentlig blottlegge den populismen som først både på høyresiden, men framförallt også på venstresiden som kommer undan med sin populisme. Og da tenker jeg mest på rødt. Det er sånn, ganske sånn global solidaritet, der må vi ta eierskap. Hittil har ingen på venstresiden, ikke LO, ikke Rødt, ikke SV, ikke AP, svart meg på, er det ikke ganske paradoksalt at når vi ser på nordmenn som ikke utgjør 1 promille av verdens innbyggere, men allikevel er den rikeste prosenten, da er man tøs. Den rikeste prosenten som står for 50% av alle klimagassutslippet. Og det, altså, oansett hva man gjør med barnehageloven, så vil ikke det hjelpe de tiotals millioner mennesker i Øst-Afrika som lider av tørka. Det er venstrepopulisme som vi må angripe. Takk. Nå
renner det inn med spørsmål her, og det veldig bra, og jeg ser at det mange av dere som liksom sitter på anken også for å være først. Det vi skal gjøre nå at vi skal ta tre spørsmål som har kommet fra de på streamen, men med en liten twist. Dette tre spørsmål som så presist eller generelt formulert at det går an å svare på dem enten med ja eller nei, eller bare med ett ord. Så skal vi ta tre sånne spørsmål. Det første spørsmålet, som dere skal svare ja eller nei på, litt kjipt med dere, men dere må svare ja eller nei. Kommer fra Lars Kjelkenes Gjævet. Spørsmålet også bare på ett ord. Borgerlønn, spørsmålstegn. Farid? Ja. Ja, definitivt. Tja. Ja. Jeg sa at dere fikk lov til å svare med ett ord. Det greit. Det neste spørsmålet hva din favoritt-Pokémon? Hvis dere ikke har en favoritt-Pokémon, for dere vil si en annen favoritt-superhelt eller tegneseriefigur. Vær så god, Aril. Elektabuzz. Ståle. Aldri vært borte i Pokémon. Farid. Figurerna från Berserk, det är många av dem. Det är en tecknad serie. Nytt spørsmål. Ett ord. Vad är den mest kontroversiella saken i partiet? Farid. NATO-medlemskapet och att vi är positiva till det. 15 års oljeutfasning. Ett ord var det? Ja. Ja. Jeg vil si NATO, men vi har vært den diskusjonen. Bra, dere greide det også. Da, det neste jeg skal spørre om nå et litt, kanskje annerledes spørsmål enn det dere har fått tidligere. Det kommer fra Trine Jakobsen Rydland via Facebook. Hun spør, hva får vi ved å velge en av de andre kandidatene som vi ikke får med ditt kandidatur? Blir dere utfordret til å trekke fram egenskapet med hverandre? Da tenker jeg vi begynner med Farid, deretter Ståle svar. Vær så god. Det er et veldig bra spørsmål. For jeg synes at det her, vi bør se på denne valgkampen da, som en mulighet til egentlig synliggjøre bredden av politikken. Og jeg har sagt at landsmøtet kan ikke tape, kan ikke velge feil. For både de her kandidaterne og mine motkandidater er veldig flinke. Jeg bruker trekke fram til for eksempel Ståles politiske teft. Det er imponerende hva de har fått til i Drammen. Og der de kunne vippe ut FRP og vippe inn seg selv. Veldig, altså for alle som jobber i kommunestyret og fylkesting, som vet at ting er avgjort på forhånd og så videre, hvor vanskelig det er å liksom slå en flis inn der, så er det ganske imponerende det de har fått til. Så det vil jeg løfte fram. Aril har en organisatorisk bakgrunn fra Fremtiden Våre Hender, som til tross for at det ikke er et politisk parti, så er det fortfarande en organisasjon fra miljøvernsiden. Og ikke minst så har han jo bygd opp Fremtiden Våre Hender, vært med og bygget det opp sammen med andre, til å bli en av de største miljøvernorganisasjonene i Norge. Altså det er en sånn ledererfaring som er verdifull. Takk! Ståle! Ja, du ga jo svaret på spørsmål 1 med deg selv akkurat nå. Du er utrolig god til å snakke opp folk, og det er noe vi trenger i partiet vårt. Og Aril har jo organisasjonserfaring som ikke jeg har. Og så er det bergenser som ikke jeg har. Og så... Jeg tror du tenker langt, og du tenker strategisk, og jeg tror du blir en veldig god leder. Ja, jeg tror ikke dette kan gå gærent, egentlig. Hva? Nei. Jeg tror også det kommer til å gå veldig bra. Vi har tre... Vi sitter sånn aldersmessig, så med Farid så får dere en ung... Jeg lover å si talentfull når du 31 år. Du har jo bare vært med i partiet i 3 år, så det liksom litt lov å si. Og det jo... I MDG når du har vært med siden 2015, så har du vært med superlenge. Sant? Eller, i hvert fall ganske lenge. Og så får du en folkevalg som har suttet som en enmannsgruppe i Vadsø, som i utkanten av Norge, og også selvfølgelig i hele verden, virkelig utkanten. Som har en utrolig interessant bakgrunn med å komme fra en annen kultur, har vært masse erfaring fra Sverige, Iran, og en veldig spennende profil for De Grønne. Ståle, han gjør en formidabel jobb i Drammen. Han gjorde en valgkamp som
Det är ju så att centralt skulle stilla upp med massa eller vi valde ju någon byar och städer på vi skulle prioritera och vara i media. Och det fick ju så nolunda men Ståle ödla lite statistiken för det var inte meningen att han skulle vara så mycket på. Så han är ganska god till att komma på och så han han har ju deciderat längst politisk erfaring av alla oss i detta panel med att vara med så länge. Ja, det var innmari hyggligt. Ja. Ja, jag fick också väldigt sån känsla av att detta kommer att gå väldigt bra och att det är väldigt gøy med valg av kandidater när vi kan snacka så om varandra. Det är ju helt fantastiskt. Vi ska ställa ett spørsmål till från de på streamen för vi går tillbaka till salen. Hur vill dagens restriktive bilbruk i Oslo og begrensede kollektivtilbud positivt påvirker byens detaljhandel og næringsliv i byen. Jeg omformulerer litt. Jeg tror det som det spørres om hvordan det å føre en grønn byutviklingspolitikk med for eksempel mindre biler i sentrum kan påvirke næringslivet positivt. Og det tenker jeg relevant uavhengig om man bor i Oslo eller ikke. Dere skal få svare om sammen. Nå starter vi med Ståle, så er det så farlig. Ja, jeg tror det litt av kjernen da, å klare å vise det at den endringen man gjør i Oslo og andre byer, det er noe som også handelsstanden kommer til å tjene penger på. Og jeg tror vi skal ha med oss handelsstanden. Og hvis vi ser på byene som et sted vi opplever, hvor vi er i stedet for kjøpesenteret, hvor man kanskje bare handler, så vil jo byene være mye bedre egnet til opplevelser både inne og ute, kulturaktiviteter, den type ting. Og at barn kan løpe fritt i gatene, det gjør opplevelsen av å gå og handle mye mer positivt. Og det her det masse undersøkelser man kan bruke, at folk som med sykkel, de handler mer enn de som kjører med bil. De handler bare litt mindre hver eneste gang de handler, så her har man masse god dokumentasjon. Og så skal vi få med oss Høyre i Drammen på en parkeringspolitikk som gjør gatebruken mye bedre også i Drammen. Kanskje ikke like radikalt som i Oslo, men jeg tror liksom dette er veien å gå, og så må vi snakke med handelsstanden og få med handelsstanden. Jeg tror man i ferd med å gjøre det i Oslo. Jeg føler liksom det går den veien her. Jeg bare lurer på om spørsmålet er helt feilstilt. Er det noen her som har kjøpt noe på internett i de siste månedene? Jeg regner med de fleste har gjort det. I USA så shoppingsenteret som bilbaserte, de på vei ut. Det ferd med å bli spøkelsesbyer. Og jeg tror forutsetningen for å drive næringsliv i en bærekraftig fremtid, at det finnes folk der fra før av, og at det liv, og at vi har en rar, kreativ bykjerne i Oslo i andre byer. Jeg tror nesten det forutsetningen for å få det til, og da blir det ikke fryktelig mange biler der. Og de som baserer seg på at alle skal kjøre bil for å gå inn og kjøpe ting på butikken, de tror jeg har mye. Altså, vi behøver å bekymre oss veldig for de. Hvordan skal det gå med de? Takk, Karin. Da det Farid. Vær så god. Takk. Nej, alltså en ting jag reagerar på med tanke på all den uppmärksamheten det så kallade bilfria Oslo har fått. Varje gång jag är här så ställs frågan lite som provokativt. Alltså, hur är det här bilfria centrumet som alla snackar om? För det är fullt av bilar. Det är det. Så det, man måste ha lite sån perspektiv här. Ja, och särskilt kanske, och jag misstänker att den som ställt det här frågan kommer inte från Oslo. Alltså för att särskilt okej okay, ja men då vill jag gärna veta var den personen befinner sig. men för att spöka till allvar, alltså bilvägar, de är väldigt ineffektiva när det gäller sån stimulera handelsstanden. Så främst inte handelsstanden är utelukkande avhängig av sån drive in och drive through. Så? Alltså folk handlar inte i farten bokstavligt talat. Man handlar ju så bilvägar tar stor plats. Bilvägar hindrar eller vanskliggör social interagering. Bilvägar vanskliggör en god miljö att vara i. En social miljö att vara i. Bilar, det är som, beklagar sig, men det är en sån harrig mentalitet. Som är kanske sån, lite sån speciellt för Norge.
Fordi når man åker til andre, at det liksom det perspektivet jeg tar med meg utenifra. Når du må åke til andre storbyer, særlig for meg som svensk, som kommer fra for eksempel Lund, så har det bestandig vært vanskelig å kjøre i bilen. Og det har jo ikke hindret handel. Altså folk vil jo fortfarande ha den samme behovet for å handle om de ikke kjører bil i sentrum i riket. Så det er en myte som må knuses en gang for alle. Siste spørsmål, ja. Da tar vi Miriam og Lage. Vær så god. Tankeeksperiment. Året 2028, og du har vært talsperson i 10 år. Og De Grønne godt i gang med sin andre periode i regjering. Og det kommer en ekstraordinær rapport fra FNs klimapanel som slår fast at shit, den grønne veksten gikk for tregt. Nå har vi to muligheter. Enten planlagt resesjon eller storstilt klimafiksing ved hjelp av eksperimentell teknologi og vitenskap. Hva gjør du? Det var ikke meningen å le. Jeg har diskutert dette med Lage før. Det var derfor jeg lo litt. Miriam, vær så god. Jeg lurer egentlig på hva du tenker om generell bevæpning til politiet. Ja. Flott. Da tar vi deg først, Farid. Ja. Ok, la meg starte med det her fiktive scenariet 2028. Jeg ville jo gått for planlagt nedbygging, helt klart. Utfordringen her er, og det her viser kollapseteorien, er at vi mennesker, historisk sett, er utrolig dårlige på å gjøre det. Altså, til tross for at mens det siste treet er der, så hugger vi enda den ned, liksom. Men det finnes noen gode eksempler i modern tid. Kuba, for eksempel. Altså, det er mulig å ha planlagt resensjon for å ha, altså for at det skal være bærekraftig. Og det er helt klart den veien man må gå. Jeg vet ikke hva man legger i eksperimentelle prøver og sånt, men det høres i hvert fall veldig grusomt og dystopisk ut. Og vi vil gjerne unngå det. Når det gjelder politibevæpning, så må jeg si at med den begrensende kunnskapen jeg har om det, så viser jo forskning at det ikke nødvendigvis blir tryggere eller sikrere i et samfunn at politiet har våpen på seg til enhver tid. Sånn? Og jeg liker det samfunnet der politiet må bruke andre virkemidler enn for eksempel tvang og makt og våpen for å løse problem. Og jeg vil jo fortsatt gå inn for at politiet ikke skal være væpnet til gang. Jeg er heller på flyplasset for å ha sagt det. Takk. Arie. Og så står det slutt. Når det gjelder generell bevæpning, jeg har bodd et halvt år i El Salvador. Der kjører de rundt med sånne maskinpistoler når de leverer dasspapir på butikkene. Det er så mye våpen der at du blir helt... Ja, du føler deg ikke spesielt trygg. Så jeg imot generell bevæpning. At det gjøres unntak innimellom, det er greit, men jeg mener at vi må klare oss uten det. Det er en av de tingene vi skal ta vare på i dette flotte samfunnet som vi bor i. Spørsmålet til Lage, altså jeg forutsetter jo da at i 2028, hvis vi har suttet i regjering i to perioder, eller det begynner vel å nærme seg to perioder, da har jo vi begynt å innføre livskvalitetsmåling. Vi er jo ferd med å avvikle oljeindustrien. Vi har fått andre samfunnsmål til å bli så viktige at folk flest de er liksom ikke så opptatt av BNP, hvordan det går med BNP da. Og det er veldig få som egentlig forholder seg til akkurat hvor stor denne BNP-en er. Jeg tror det går helt fint. Jeg tror liksom sånn, ja selvfølgelig, det er jo, altså, nå har ikke vi hatt BNP-vekst på 3 år med MDG i posisjon. Vi har full sysselsetting, vi har ikke noe galopperende gjeld, vi har statsfinansene er gode og sunne, vi kutter klimagassutslippene, vi gjør masse, men verden gjør dessverre ikke nok. Så sier vi, ok, vi må jo faktisk gjøre enda mer her i Norge. Og det betyr at i stedet for at økonomien, at dere ikke skal bry dere lenger, så skal vi faktisk gå ned. Så tenker jeg det går helt fint. Det vil være min holdning til det. Generelt så mener jeg at vi som politisk parti må ha et prosjekt med å gjøre folk interessert i ting som ikke handler om økonomi, men som handler om livskvalitet, miljø, natur, ta vare på hverandre, og så videre.
Takk, Aril. Da skal du få avslutte ballet, Ståle. Jo, takk. Bevæpnet politi, det mener jeg en verdisak I forhold til hva slags samfunn vi ønsker å ha. Og jeg synes det en av de fantastiske tingene med Norge, at vi ikke har et generelt bevæpnet politi. De fleste andre land har det. Jeg tror Storbritannia har heller ikke I Europa. Og det liksom en tillitserklæring I samfunnet I forhold til de som styrer, politiet og oss andre. Og jeg tror kanskje vi har kanskje verdens beste politi. Det en sånn YouTube-film som ruller rundt på nettet med hvordan noen norske politier tar en skikkelig rabagast og snakker han til får han til å roe seg ned. Og kommentarfeltet under jo fra USA og andre land, hvor kan ikke vi få sånne politier I vårt land? Og jeg tror det litt av greia fordi vi ikke har et bevæpnet politi. Og at man har lært seg til andre ikke-voldelige måter å takle problem på. Og det kan være et problem I det øyeblikket vi får bevæpnet politi, at man alt for lett tyr til det våpenet som en trussel, og slutter å bruke de ikke-voldelige metodene. Også til å lage spørsmål, jeg tror det du prøver å dra opp en nullvekstdebatt egentlig. I forhold til, jeg ville helt garantert gjort det samme, at vi går for en resesjon, for du sa det jo selv at det andre var et eksperimentelt greie som vi ikke visste utfallet av. Og da ville det være tryggere å gå for en styrt resesjon. Men jeg tror liksom, hele den her nullvekstdebatten så må vi litt bort fra at løsningen nullvekst. Akkurat som løsningen heller ikke vekst. Altså vi kan få til et grønt samfunn med vekst, med større og større bruttonasjonalprodukt. Og vi kan få til et grønnere samfunn med en slags resesjon, altså mindre bruttonasjonalprodukt. Jeg tror begge deler fullstendig mulig, men vi får ikke til et grønt samfunn hvis vi styrer etter bruttonasjonalprodukt. Så det vi må gjøre å styre etter noen andre parametre I samfunnet, noen andre verdier, finne noen andre målenheter, og så kommer det nasjonale bruttonasjonalprodukt og blir det Og da kan vi få grønn vekst, eller så kan vi få nullvekst, eller så kan vi få noe annet. Og det tror jeg den debatten, sånn som jeg ser. Takk. Helt til sist så skal dere få svare med et ord på hva spiser dere på fredagskvelden vanligvis til middag? Torsketunge. Jeg foretrekker fisk I forhold til kjøtt, men det blir jo mye... Ja, unger, så det blir jo liksom sånn taco og pizza sånn, på kortet. Hjemmelaget vegetarpizza. Helst. Det jeg helst vil ha. Torsketunge, taco og vegetarpizza. Veldig bra. Jeg spiser taco. Tusen takk til dere som kom hit, og Oslo MDG som arrangerte. Tusen takk til alle dere på streamen, som har fulgt med, og som har stilt masse bra spørsmål. Mest av alt takk til dere tre for at dere her, men ikke minst for at dere stiller til valg for verdens beste parti. Kandidatvalg veldig gøy. God helg og takk for I dag.